Hei alle sammen, og velkommen til en ny videoblogg. I dag så skal vi møte en CD Anders, så han ikke er så langt innom meg. Vi skal da til kontoret hans, så det blir spennende. Så jeg tenkte egentlig å dra nå, som jeg egentlig skulle møte han 12:30. Og jeg ser at klokken er litt over, så det er litt forsinka. Forhåpentligvis så går det greit. Da må vi ha med Ninebotten, den kjappeste. Så har vi mobil. Og så er det ganske fint vær ute. Det er varmt, og det er solen skinner, og kan ikke klage på det. Så det blir spennende. Så jeg er litt usikker hva jeg skal i dag. Spørs hva jeg får tid til, for jeg skal spise litt middag når jeg kommer hjem og sånne ting. Jeg har planen om å møte noen andre kompiser, men jeg får se om jeg får tid til det. Vi må jo finne adressen. Fant ut at å dra et sted uten å vite hvor man skal, det funker dårlig. Skal vi se om vi finner han sendte adressen et eller annet sted til meg, tror jeg. Kopier tekst. Så blir det map, da. For vi må jo... Der var den. Sånn. Jeg tror jeg vet hvor det er den. Jeg tror jeg har kommet frem. Jeg er litt grann usikker akkurat hvor det er. Så jeg har sendt han en melding på Facebook, slik at jeg finner ut om jeg kommer riktig. Så blir det å snakke litt, og skal han vise litt lokale og sånne ting. Så blir det å dra hjem, og så blir det å spise middag, og så venter jeg på en sånn... smartklokke som jeg har bestilt meg, og det skal komme i dag forhåpentligvis, på grunn av at den står og den er på vei til utleveringsplassen. Så jeg tipper at den kommer rundt 4, og klokken er nå ja, snart 2. Det vil si at 14:30, sånn, altså jeg pleier å poste video, så kommer også ut en video ut av samme tid som da denne her, da, sånn er 14:30. Ikke at det kommer to videoer, hvis det er... Skjønte det, det blir litt sånn forvirrende. Været er superfint, det er sol, og det er nydelig, så vi kan ikke klage. I går så var det jo regn, og det var jo ja, helt ille. Da har vi endelig kommet fram, og jeg har hørt at Andex har veldig mye å gjøre. Skal vi se om de, hva de jobber med. Skal vi se, jeg tror de har veldig mye å gjøre. Har du sett det her, Thomas? Hæ? Har du sett det her? Jeg ser bare... Ja, men det er sånn fra 1800-tallet. Hallo? Svart ut. Hei, hei. Nei, hallo. Wow. Ja, vi må... Det er research. Og det er det? Ja. Vi har tenkt å lage en VR-film. Spennende. Så her har vi Samsung Gear VR fra 2015. Og jeg vet ikke hva det heter for det. Det er VR-briller fra 1800-tallet. Jeg synes faktisk det fungerer bedre. Her har du... Du putter et 3D-bilde her. Og så kan du justere skarpheten sånn her. Og så får du 3D-bildet da. Og det funker bra, Leon. Ja. Thomas, nå må du sitte rolig. Det ser bra ut da. Og så har du de fra 2015. Ja, hvordan bildet din er da? Her skal egentlig være mobil da. Nå faker han. Han later om han ser noe. Nei! Nei, dette må være stage da. Men, ja. Ja, men det er ganske kult. Det er ganske kul her da. Ja, den var veldig kul den der lille... Ja. Jeg visste ikke det fanns noe sånt i 1800-tallet. Nei, det er veldig rart. Bestemoren min skulle selge leiligheten sin, så gravde hun frem dette her. Oi! Og hun hadde tenkt å kaste det. Og det måtte hun bare på. Her har du 30 forskjellige bilder, tror jeg. 3D-bilder. Jeg skjønner ikke hvordan de greide å ta 3D-bilder på den tiden heller. Det er liksom... At du hadde det i tanken, den skjønner ikke jeg. Så jeg tror de puttet 2 kameraer ved siden av hverandre. Med cirka øyelengde. Er det potetkull du har det, eller? Det kjenner kanskje til Thomas... Nei, jeg vet ikke hvem som ser på nå, men Thomas Leipold har laget musikken til Annex-kanalen.
Ja, da må du sjekke ut. Da må du sjekke ut. Ja. Gjør det. Thomas Leipold på YouTube. Ja. Veldig viktig. The Andiax soundtrack. Den er blitt ganske populær. 10.000 da? 10.000 visninger. Ja, ganske bra. Bra. Ja. For deg er det bra. For meg er det bra. For meg er det litt. Det er ikke bra for han. Ja, for han som var han For han er det en veldig, veldig dårlig uke. Ja, det er den hemmelige. 20 millioner. Ja, 20 millioner. Men jeg har vært med på en av videoene til Andiax, va. Ja, da var det da jusene kom, ikke sant? Ja, ja. Ah, ja. Jo, men den slo skikkelig an, det var, det ble kjempesuksess. Steadicam-videoen? Ja, det var veldig mange som likte at det var en som ikke hadde peiling på å holde et kamera med. For å teste Steadicam? Ja, jeg var på en måte den som ikke kunne kamera. Det var sånn. Og det var veldig mange som kjente seg igjen i det. Ja, sånn, så flere ganger hvis han trenger noen som ikke kan holde et kamera, så er jeg med. Og da... På en måte blir det mange views, da. Ja, sånn, da. Ja. Men hva er det du kan, da, Håvard? Jeg kan lyd. Du kan lyd, du er lydmann, da. Lydmester. Lydmester, ja. Ja, altså brannmann. Så vi har, han har vært tidligere brannmann, faktisk. Ja. Dere som ser på, tenker sikkert på, hva er det der for noe? Jente på veggen. Grunnen til at det er jente på veggen som er... Som drikker seniorita. Det har jeg vært med på, når det er laget. Eller hva skal man kalle det? Jo. Ja. Til siste hinder. Så vi måtte henge opp den. Det er viktig. Og YouTubere, vi lager jo mye film gratis. Så dette er jo et bevis på, hva håper jeg, på at man kan, at man ikke må gi opp da, selv om du ikke har noe budsjett. Og så vi har jo brukt naturen da, og det er jo kjempefordel. Ja, ikke sant? Slipper du å lysette masse. Du kan lage ting som koster milliarder eller millioner, og så er det bare naturen der. Bare slipper du å sprang til late seg sikkert også, oftest. Ja, ja, det er ikke noe copyright på naturen. Nei. Den ene busken, den var litt virgen da. Den var det, ja. Ja, den ville ikke helt. Mm, den som var med hele tiden. Ja. Vi kan ha en liten konkurranse her nå, hvor hvis en av dere som ser på nå, hvis dere kan kommentere, det første som kommenterer navnet ditt, sa du hva det heter? Nei. Nei. Det må dere finne ut av ved å søke opp til siste hinder, sjekke ut den som var lydmannen, så skriver de navnet ditt hans. Ja. Eller er det greit for deg? Det er helt greit for meg. Jeg blir veldig glad for at noen synes at det som gjør dette her. Ja. Da gjør vi det. Da får de sikkert lyst til å se filmen, og den får de når de vinner. Og det blir deg som vinner. Ja. Du som ser på nå, du vinner. Skriv ned navnet hans, så får du en DVD eller Blu-ray, det kan du bestemme selv, av filmen. Denne filmen har jeg sett 2 eller 3 ganger av en klarsynt fra Åndenes makt. Nei, jeg har sett 10 ganger. 10 ganger, ja? Ja, ja. For at de satt ned når de skulle sette seg og kose seg. Og det er noe igjen, altså det der med kontakten mellom... Ja. Skal vi vise kjapt hvis det går fint? Du greier å holde kameraet lenger. Ja, jeg er vant til å holde med sånn 3 kilos kamera. Så, det så dette er kontoret. Vi har også til sist tiendeplakat der. Sånn at når vi går ut av døra, så avslutter vi med å se på hesten. Det er veldig fint. Vi har jo på veggene her litt sånn diverse... Det er litt morsomt å ha kontor hvor du kan fikse litt, fordi... Her har vi en pris fra USA. Filmpris for Kontakt, som ligger på kanalen min forresten. Science fiction kortfilm. Det var eksamensfilm på filmskolen. Her har vi animatøren. Det sitter en animatør her som heter Nikolai, som sitter her. Så trenger noen animasjons... Hvis dere trenger en animatør som er kjempeflink, så er... Ja, han sitter her. Han har noen priser der. Og så har vi her, her er YouTube. Og det er viktig. You just done something very few YouTube creators accomplish. You had an astonishing 100,000 people subscribe to your channel. Men her er det... altså på et kontor er det viktig at selv om du jobber med noe kreativt, at det er mye artig. Dere har sett noe av det artige vi har her nå. Her har du en prosjektor. Den fikk jeg Eskilfors. Der putter du mobilen nedi her, og så setter du på filmen du ønsker, lukker den, skruer lyset, og så prosjekterer den ut bildet fra mobilen. Den er utrolig dårlig. Bare sånn du vet det. Ja, vi har litt diverse. Viktig med utstrekning på kontoret. Når du har liksom holdt på en stund, så bare... Jeg liker å strekke meg i hvert fall. Jeg tror jeg må spørre. Vent da. Det er litt viktig at man ikke bråker her. Något slikt. Og den datan der kan jeg... Bare unnskyld, Tom. Han lagrer jo en buffer, ja. Er det åpent inn til det der høytalerommet? Vet ikke. Kanskje? Tror du det er noen der? Nei, jeg vet ikke. Jeg tror ikke det. Jeg banker på, ja. Vi prøver oss og ser om det er noen der inne. Yes, det er ingen der. Hva er det sånn der lyd? Det rommet her er kult, vet du. Og det var skikkelig lyd i det.
alle sammen. Skal vi se, må skru opp ISO litt grann. Har du spillet inn her da? Oh, shit, wow. Sjekk her da, det er futuristisk da. Oh, ja. Shit. Dere får se hva det er for noe etter denne lille pausen. Sjekk her da. Jeg tenker, for dere som liker gaming, tenk å ha et sånt rom. Ja, fy søren. Det er for gamere. Det her er alt over, dette er over social. Jeg tror det er 24 høyt over det. Sitter du i midten her og spiller, det er da kult da. Da har vi vært på søk hos Andy, eller såkalt Anders. Og nå er vi på vei hjem, og det ble en sånn videoblogg der egentlig jeg var der. Det var egentlig det jeg skulle i dag. Veldig koselig person, og veldig mye å lære fordi han er veldig, veldig, veldig dyktig innenfor video. Da har jeg kommet hjem og har hatt en fantastisk dag. Været er fortsatt fint, så nå blir jeg hjem og lager mat. Håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, tar og like denne videoen her. Sånn blir det. Like denne videoen her. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noen du lurer på. Ellers så er det å abonnere på meg hvis du ikke har gjort det, for da blir jeg veldig, veldig glad. Så ses vi til neste gang. Ha det bra!